너는 니 이제 나하고 띠동시켜 뒤로 거기 왜였어? 알았어 맡길. Hvad fanden laver du i min skov? Din skog. Dette er ikke din skog, altså. Se ikke navnet ditt på den. Men nu må du heller se komplett før jeg dreper deg. Hvis du dreper meg, tar ett skritt nærmere meg, så skal du få høre, altså. Så knuser jeg deg sånn som jeg knuser denne steinen her nå. Det der, det er ingen stein. Det er en clementin. Nei, det er jo ikke det, det er en stein, det her. Nu kan du sidde der og tænke over, hvad du har gjort. Ja. Men skål for det, ikke? Drikker du, eller? Ja, for fanden. Ja, er du flink? Jeg er den bedste i hele skoven. Skal vi ha en konkurranse? Hvis jeg vinner, så slipper du meg fri. Jeg skal det. Du, ja. Men du kommer ikke til å vinne. Nei, det får vi se på. Ta og løsne meg, så kan vi gjøre det. Ja, ja. Den opp, den opp, ja. Vi ser. Takk, skål. Takk. Da får du begynne, da. Ja, ja. Skål. Skål, da. Åh. Skal vi ta en til, eller? La oss gå. Ja, da kan jeg heller. Ok. Ok. Takk, takk. Skål. Skål. Takk, takk. Vær så god, vær så god. Åh, fuck. Nå, skal du høre en historie om min familie? De er alle sammen. Jeg kan jo det. De er alle sammen døde. De døde? Alle sammen. Hva skjedde det? Det er jo tragisk. De var en tur ud i skoven alle sammen. Så kom der en gammel mand og sagde, skal I ikke med ind i min container? Og så blev de kørt væk, og så var de døde. Jeg er så trist. Det er helt ille, vet du. Nej, jeg blir så trist at høre på det. Det knuser hjertet mitt også. Så. Skal vi ta en til? Vi kan gjøre det. Jeg beklager for det jeg hogget i skogen din, altså. Jeg er så lei meg nå, altså. Forsto ikke historien din. Nå blir jeg trist. Ok, du kan få lov til å gå. Takk, takk. Hei, dere to. Dere er arrestert. Hvorfor det? For du har drukket deg mindreårig. Men jeg har ikke drukket. Jo, kom her. Du er arrestert. Nei, det nekter. Jo, kom. Det er urettferdig. Kom. Hjelp, pappa, jeg er advokat.